Presidenten vil gjøre oppmerksom på at det er ikke naturlig å spørre samarbeidsministeren om hva presidiet mener. Men Eva Bjørling kan fortsatt få anledning til å svare, hvis hun ønsker det. Et slikt spørsmål til presidiet kan vel naturlig stilles når saken var til behandling under et tidligere møte. Eva Bjørling, vær så god.